Tom, det ble tatt på, i første seriekamp. Ja. Hva synes du om kampen? Den nok litt sånn todelt inn I mitt hode nå, fordi dette ikke en 4-0-kamp. Resultatet lyver nok litt, men samtidig så blir det jo sånn fordi at Vålerenga totalt sett best. Men I første omgang så opplever jeg at vi dikterer kampen ganske mye. Selv om ikke vi har ballen kanskje mest, så styrer vi Vålerenga I den grad at vi får dem dit vi vil, og så har vi noen tilløp til noen farligheter. Men andre omgangen så mister vi litt energi, og så kommer vi to under ganske tidlig der, og da må vi gjøre noen grep på slutten da. Og det lykkes jo ikke helt med, så da ble det to kjappe på slutten. Det var en, på stillingen 1-0 så var det en straffesituasjon som går som, I hvert fall fra der jeg satt, som om det var ganske klar straffe. Hva sier Stenvold? Nei, at jeg ikke har tatt dommerkurs. Så hvis du har det, så ser vel du den bedre enn meg. Nå det bare et par dager til vi skal møte LSK. Hva gjør dere for å nullstille inn mot den kampen og være klare der? Ja, nei, det jo viktig nå at vi får I oss nok energi igjen etter det her. Selve kampen her, den restituerer jentene seg fra ganske kjapt, så det ikke noe problem. Men vi må sørge for å komme inn I Lillestrøm-kampen med den samme energien vi hadde fra start I dag. Og så kommer den til å leve et helt annet liv. Så vi gleder oss jo til alle kamper vi, men akkurat nå, 5 minutter etter kampslutt, så man jo selvfølgelig litt nedpå. Men jeg opplever at den første omgangen spesielt, hvis vi tar med oss den, så tror jeg vi kan hevde oss, det tror jeg.